Ben. Lass dich schick dir auf, bring noch. Hey, du! Jo, alle gjorde det. Det var det jeg sa. Ja, da har vi kjedd deg med å gå i en halv time. Ja, ja. Hvert fall. Ut i. Gå forsiktig ned i gløden, ikke på flammen. Og du har filmet meg. Jeg hadde tullet boket.